Ja, min største politiske hjertesak, det er asylpolitikk. Jeg mener at vi må gi asylsøkere her i Norge bedre forhold, og vi må ta et større ansvar for verden. Fordi det er sånn at alle er ikke så heldige som oss i Norge, og da må vi hjelpe dem, og vi må slutte å sløse med de menneskelige ressursene som vi gjør i dag, ved å bure det inne på umenneskelige forhold i asylmottak.